avtale med noen kollegaer at de skal gå ut etter jobb og smake på noen juleøl. Ja, og så har jeg lovet Astrid å komme rett hjem. Ja, så jeg tenkte kanskje ja, at du kunne ta en liten bamse for meg. Bamsebraka, da. Ja, takk skal du ha. Og numre, det kan du. Ja. Hallo, ja. Det bamse her, ja. Ja, god dag, god dag. Du, men jeg har et litt problem. På slutten i dag, så har han frøleren, ja. Og han skar av seg beina på saga. Ja. Ja, med rødbeina, ja. Ja, 9%. Det ble ro overalt, det hele gym jeg og alle. Jeg fikk jo ro på dressen, vet du. Ja, den er på rett nå, ja. Ja. Og bytte luktesprit når jeg kom hjem. Så er det bare fordi at jeg har vært på sykehuset. Og fått vaske av meg med rumpesprit og sånn. Du skal si at jeg elsker henne. Ja, rektor, jeg elsker deg, ja. Ja. Ha det bra, ja. Den roder med til han. Det er jo fabelaktig, Marve. Hva du kan få til, det er helt utrolig. Takk skal du ha. Må du mer da, eller? Jeg må ikke være skjev. Skal vi se. Sånn, kanskje. Der har vi, vet du. Ja. Du vil nok drive det langt, Marve. Ja. Jeg vet, kanskje du blir rektor en dag. Og da heng bildet ditt på veggen her, sammen med de andre. Hva er det som må vente på julenissen, dette her? Du må der.